Jeg tenker sånn, den mest effektive måten å stoppe vindkraft på, det er jo... Ja, vi er der, stoppe vindkraft, ja, det, men ikke sant, det sier du. Det er sånn, for å stoppe disse ørnedreperne, det er jo lag... Man må gå inn på følelsene, folk. Men hvis det er noen interesseorganisasjoner som har lyst til å stoppe vindkraft, jeg ville ansatt noen ekstremt dyktige manusforfattere til å skrive da en norsk Disney-animasjonsfilm, med om da fuglefamilie og en fullstendig sånn opprivende drama hvor disse vindmøllene bare knuser foreldrene til disse små fugleungene, og så kommer det et barn og plukker opp disse fugleungene og fostrer de opp, og så skal de også opp og fly en dag, men da er de vindmøllene der, og så bare sånn, folk kommer til å hate vindmøller. Så bare sånn vindmøller og staten blir antagonisten i et sånt nydelig rørende animasjonseventyr, opprivende som faen, mister familier og bygger opp nye, da. Så er det kanskje onkelen til det ene barnet som plukker opp disse fugleungene, han prøver å starte opp et lite sånn modulært kjernekraftverk, men får stopp. Staten jobber mot han. Han vil bare få ned vindmøllen. Han er bare en liten kjernekraftentusiast. Ja, ja, ja. Så planter du den i der også. Men det skal jo sies at jeg har jo merket, for nå har jeg allerede sagt at jeg har jo for all del kall meg lobbyist, hvis det på en måte er viktig for deg å gjøre, og deg, det er ikke spesifikt deg, men hvis det er viktig for noen å gjøre det, det har jeg uansett fått slengt ut meg de siste 10 årene, selv om jeg da har jo bare først som forsker, og så på en måte som en som da har den fagkompetansen som jeg har snakket, som jeg har sagt de samme tingene i 10 år, jeg sier de samme tingene nå, at det eneste forskjellen er at nå får jeg en lønn fra en fast lønn for å gjøre de samme tingene, og det er jo ålreit selvfølgelig. Burde du vært profesjonell influencer, burde du vært et eller annet sånt? Ja, influencer er... Industri-influencer. Ja, er ikke det da? Er ikke liksom... Her må man ta tak i et ansvar og så få... For døpte han, fordi det kan du si at lobbyisme er en veldig belastende titel, og det er sånn, vi kjenner oss ikke igjen i det, og vi har lyst til å bli kalt for industri-influensere.